Nå skal vi se et klipp fra fortiden, og da vil jeg vite hva er det som foregår her, folkens. Her ser dere da en bil som går over ende og en tanks som... Nei, i alle dager for en gøyal badeleke dette her var da. Hva er dette her? Hva er det som foregår her? Mener, jeg skal lese seg at det var vanlig under 2. verdenskrig å trene opp soldater til å bli veldig sterke. Ja. Sånn at man da, hvis tanks og andre kjøretøy havererte eller ble ødelagt, så gikk de da ut og hentet de tilbake igjen til basen for å repere. Du er så sterke at jeg løftet de bare av kanonen av tanksen. Mm. Og hva gjorde de da? Tok de den med seg... Tilbake til... De løftet den tilbake igjen til basen. De hadde, ja, de hadde ofte, land hadde ofte base, så når USA invaderte Frankrike, så hadde de en hovedbase i Frankrike. De dro ikke tilbake igjen til USA hver gang. Ja, for det man vinner, det er om å gjøre, og da ta basen til den nasjonen man slåss mot, ikke sant? Men da løper man fra base til base. Ja, og så gjemmer man seg bak busker og sånn, ikke sant? Og så blir man stresset, og da får man superkrefter, og da kan man da bære med seg at det er litt tanks og litt sånn forskjellig. Du har lest den der etter Art of War, det merker jeg. Ja. Nei, hva er det vi så for noe her? Jeg tror det er bursdagen til Hitler. Ja! Sånne heliumballonger som de har bestilt opp. Ja. Antageligvis. Og så spiser de kake og... Spiser de kake etterpå, ja. Ja, og så suger de seg den heliumen, og så snakker de med lysstemme. Ja, det kan ha vært andre gasser i de ballongene, men jeg skal spekulere i det. Men herregud, ja, det er ufint. For det er ikke fra andre tullekrig? Nei, altså, nei. Nei, den store der, de brukte bare vrøvl og tull og fanteri. Ja, nei, det var ikke fra andre tullekrig. Nei. Nei, det er fra andre verdenskrig som du... Andre lekekrig? Ja, jeg bare gikk utenfor det. Ja. Nei, dette er de oppblåsbare militærkjøretøyene til den såkalte spøkelseshæren, som altså en amerikansk spesialtropp som ble sendt til Frankrike under 2. verdenskrig på ordentlig. Hæren den bestod av bare 1100 mann, men ved hjelp av da oppblåsbare tanks, fly og biler, så lurte man tyskerne til å tro at det var en hær på hele 30.000. Og spøkelseshæren den kunne da tette høl i frontlinja og hindre at tyskerne rykket fram mens man ventet på ekte styrker. Jeg synes det er helt fantastisk når du sier det, hvor gode de var da på oppblåsbare kjøretøy. Altså, ja, på den tiden. Ja, på den tiden. Ja. Hvorfor er det mer imponerende på den tiden? På den tiden enn nå? Ja. Nå kan vi printe alt mulig på hva vi vil. Men da måtte de antageligvis håndmale. Ja. Så den kunsten som la bak til deg, det imponerer meg faktisk. Ja. Ja. Og det at amerikanerne også, de er jo kjent for å ligge fremme i kommersiell tenking, at de har videreutviklet det gamle cowboytrikset pinne med hatt. Ja. Hvor du lurer, du later som du... Ja, sånn. Det er bare en avansert pinne med hatt, hvis det er her nå. Det synes jeg, det imponerer meg. Ja, det funker. Ja. Ja. Den mest vellykkede operasjonen til spøkelseshæren, det var i mars 1945, da de allierte troppene skulle krysse Rhinen vest i Tyskland, som var en viktig forsvarsmur for tyskerne. Spøkelseshæren, den lurte tyskerne til å tro at to store amerikanske divisjoner var på vei til å krysse elva Rhinen ved Düsseldorf, og da kom tyskerne og forberedte dem så her. Satt på masse styrker her, ser dere? Ser dere lager styrker? Jeg ser det. Her sto da disse spøkelseshæren. Mens i virkeligheten så da gikk da de ordentlige amerikanerne dro opp her, og så krysset de nordover, nesten helt opp ved Wesel, krysset de da uforstyrret over Rhinen. Yes. Det var ikke så dumt. Da sto alle sammen her og lurte på hva som skjedde her borte. Kommer de ikke snart, sa de. Ja. Men ble ikke da tyskerne mistenksomme når de skulle krysse Rhinen, og så alle tanksene bare fløyt nedover? Jo, det er lett å tenke, men de prøvde ikke å krysse Rhinen også med de oppblåsbare. Det hadde vært en veldig praktisk måte å komme seg over vannet på. Så det kunne jo de ordentlige... De kunne ikke sant? Ja, de kunne hatt en tanks... En tanks opp på fire oppblåsbare tanks, da, for eksempel. Ja, sånn, ja, nettopp. Men det tok 1945, ja. Det var det mest vellykkede. I 1945 var det mest vellykkede operasjonen de gjorde. Som spøkelseshæren gjorde. Som spøkelseshæren. Ja, ja, ja. Tok det 5 år. Nei, de hadde ikke spøkelseshæren fra første dag. Det hadde de ikke. Det var ikke det første de satt sammen. Det tok ikke 5 år å blåse opp de tanksene. Det var så store. Det var bare en sånn bitteliten pumpestasjon. Ja, og det hadde én pumpe på alle de der tanksene. Ja, ja. Oi, oi. Men dere, hva er det spøkelseshæren driver med her? Her er det altså noen kasser
montert og bil. De hadde laget spøkelsesplatespiller og spøkelseshus. Ja, mye spøkelsesgreier. Spøkelsesradar. Ja, de hadde jo sånn strandparty med mye høyttalere, ja. Så de spilte noe fet musikk. Ja. Så kom Red Bull, sånn, og drakk de der. Kom det sånn båt og sånt. Ja, det var den der stranddagen i Normandie der. Ja! Palmesus. Ja, palmesus. Nei, men det riktig som sier, det altså høyttalere, det lydanlegg, rett og slett, som spilte av lydopptak, som fikk det til å høres ut som det var en stor hær som gjorde seg klar til krig. Det var lyder av skudd, det var bulldoser og tanks, trær som ble felt, kommandoer som ble ropt ut, soldater som pratet, og støy fra våpen da, som ble lastet inn i biler. Så det er liksom høyttalere, da. Ja. Sånn at de blinde soldatene på den tyske siden også ble lurt. Det var jo noen av de aller farligste soldatene de hadde, for de skjøt jo i blinde. Ja. Og det de også gjorde var jo også så sprakk de noen av tanksene for å skremme til tyskerne med høye lyder. Ja,